Fagmiljø- og brukerorganisasjoner rapporterer om en tilgang til avgiftningsplasser for rusavhengige i Oslo har blitt dårligere de siste årene, spesielt for alkoholavhengige. I det nye systemet må den rusavhengige ha henvisning som skal bli vurdert av et inntaksteam før en kan få tilbud om avgiftning eller akuttplass. Dette krever så mye fra pasienter at noen pasienters rett til spesialistbehandling ikke blir oppfylt. Hva vil statsråden gjøre med dette? Statsråd Strøm-Eriksen. Det fremgår av pasientrettighetsloven og prioriteringsforskriften at spesialisthelsetjenesten på grunnlag av henvisning fra lege eller sosialtjeneste skal foreta en vurdering av den henviste rusmiddelavhengige sin helsetilstand og rett til nødvendig helsehjelp. Dersom helsetilstanden vurderes å være akutt, vil vedkommende få tilbud om akutt innleggelse. Tall fra Norsk pasientregister for 2010 viser at om lag 22 500 pasienter ble henvist til rusbehandling i 2010, og nesten 85% fikk rett til nødvendig helsehjelp, og bare en liten andel ble vurdert å være akutt. De regionale helseforetakene skal sørge for tilstrekkelig kapasitet i tilbudet til rusavhengige, både når det gjelder øyeblikkelig hjelp og oppfølgende behandling. Når det gjelder tilbudene i Oslo om øyeblikkelig hjelp og akuttplasser for pasienter med rusproblemer, så opplyser Helse Sør-Øst at det nå er etablert en god og forutsigbar tilgjengelighet til øyeblikkelig hjelp og rask vurdering på spesialistnivå av behovet for videre behandling. Åpningen av rusakuttmottaket og den senere samlokaliseringen med avgiftningsavdelingene på Aker sykehus er en betydelig faglig styrking og omstilling av tilbudet innenfor akutt- og avgiftningsapparatet i Oslo. I stedet for rene avgiftningsplasser er det nå døgnåpent mottak med 13 plasser for akuttinnleggelse og 40 plasser for avgiftning. Ifølge Helse Sør-Øst får alle som trenger innleggelse på avgiftningsavdeling i forbindelse med en akutt krisesituasjon dette gjennom dagens akuttilbud ved Oslo universitetssykehus. Rusakuttmottaket er åpent for alle som trenger det, og det er også anledning for rusavhengige til selv å oppsøke rusakuttmottaket uten henvisning. Disse vil ifølge Helse Sør-Øst få hjelp og veiledning, slik at samarbeidspartnere kobles inn for at henvisning for planlagt avgiftning blir behandlet etter gjeldende regelverk. Vurderes helsetilstanden som akutt ved en slik egenhenvendelse, vil pasienten selvsagt bli lagt inn. Når det gjelder tilbudet til pasienter med alkoholproblematikk i Oslo, opplyser Oslo universitetssykehus at den gjennomsnittlige beleggsprosenten på avgiftningsplassene i 2010 var nede på 60-70%. Det fremgår videre av orienteringen fra Helse Sør-Øst om at rusakuttmottaket har etablert et nært og godt samarbeid med rusakutte ved legevakten i Oslo, og at pasienter overføres fra legevakten til rusakuttmottaket ved behov. Av de pasientene som kommer til undersøkelse ved rusakuttmottaket, er det ikke alle som ønsker eller trenger innleggelse på en avgiftningsavdeling. Jeg oppfatter tilbakemeldingene jeg har fått fra Helse Sør-Øst, slik at de følger utviklingen nøye og har et stort fokus på og beredskap for å sikre nødvendig kapasitet i forbindelse med den omstillingen av akutt- og avgiftningsapparatet som er gjennomført i Oslo. Og ingen rusmiddelavhengige som har behov for avrusning eller akutt hjelp skal bli avvist. Representanten Bergstø til oppfølging. Når rusakutten i Oslo ble etablert med 13 nye akuttplasser, så tror jeg ikke det var noen som trodde at det skulle delvis finansieres gjennom at den nedla henholdsvis 12 og 17 avgiftningsplasser. Det betyr at i realiteten så er nå kapasiteten på avgiftningsplasser i Oslo redusert med 29, og i stedet så har han fått 13 akuttplasser. Men akuttplassene driver ikke med avrusning. Det betyr også at det blir en ny vurdering videre før han eventuelt får en avgiftningsplass. I brevet eller i beskrivelsen av dette fra Oslo universitetssykehus så beskrives det at det er de som driver med illegale rusmidler som skal prioriteres. Det betyr at alkoholikere som tidlig kunne spasere inn og få avgiftning, ikke lenger kan dette. Mener helseministeren dette er en god ordning? Statsråd Strøm-Eriksen.
Det gjelder samme regelverk for rusavhengige som for alle andre mennesker som syke. Hvis de trenger akutt hjelp, hvis de trenger akutt innleggelse på sykehus, så skal de ha det. De har samme rettighet til behandling og hjelp som alle andre. Og da det ikke snakk om at man ikke har kapasitet til å ta inn en på akutt. Hvis det vurderes at noen skal inn på akutt, så skal de ha plass. Og det som vi har i hvert fall fått opplyst fra Oslo universitetssykehus nå og fra Helse Sør-Øst, det at sånn som de har balanse mellom akuttplasser og disse avgiftningsplassene, så har de en kapasitet, og de regner kapasiteten sin for å være god. Men det klart, dette vil vi alltid følge opp, fordi at det viktig at de som trenger det skal oppleve at de får akkurat den samme behandlingen og beredskapen som alle andre. Og jeg vil jo bare gjenta det jeg sa, at på avgiftningsplassene så var altså beleggsprosenten i 2010 nede i 60-70%. Representanten Høie. Jeg fullstendig klar over at på papiret så har rusavhengige samme rettigheter som alle andre pasienter. Men skal den rettigheten ha et reelt innhold, så må papirrettigheten håndteres på en annen måte for denne pasientgruppen enn det for for eksempel somatiske pasienter som venter på en kneoperasjon. Og det en klar tilbakemelding fra fagmiljøet i Oslo at tilgangen til avrusning fra de slitne alkoholikerne i Oslo blitt dårligere etter denne omleggingen. Og hva det i tilbudet i Oslo, eller for å si det sånn, hva det i pasientgrunnlaget i Oslo som gjør at en mener at det forsvarlig at det forsvunnet 29 avrusningsplasser ved Oslo, i spesialisthelsetjenesten i Oslo? Det jo ingen grunnlag i pasientgrunnlaget som tilsier at det behov for færre avrusningsplasser. Tvert imot, en burde opprettholdt det samme antallet som før. Statsråd Strøm-Eriksen. Jeg vil bare gjenta det jeg sa, at kapasiteten regnes for å være god, men de selvfølgelig avhengig av at pasienter blir både henvist og brakt inn, enten det akutt eller gjennom henvisning fra legevakt eller fastlege. Og jeg vil også understreke at jeg har bedt spesielt i oppdragsdokumentet om spesiell håndtering av rusmiddelavhengige, fordi at de har tidligere også kunnet falle utenom hjelpeapparatet. Tilbudet har ikke vært godt nok. Vi opptatt av at de uansett om de blir hentet av ambulanse ved en overdose eller det andre former for akutthjelp, så skal de ha akutthjelp. Og dette viktig fordi at dette en sårbar gruppe som vi opptatt av å håndtere på beste måte.